God kveld til sammen. Mellamor, forskvinna i Alzheimer-fellan, hun er ved forsfall, så jeg næst forskvinna, Anne-Marie Jensen heter jeg. Og jeg får vekkene Alzheimer-fellan, jeg bjør til å være hjertelig velkommen i kveld, og det er veldig stort til å sitte at det kom sånne folk. Alzheimer-fellan har haft et ønske om å få en kanningsgjørta av tuttlegge av demens og eldrebøylån i Færøyene. Hesa kanningen Maria Skålum Petersen og Gjørst, og hun finner gode hjelp fra Sofus Johansen og Anne Rupeksen. Og Maria fer i kveld å greie oss fra kanningene. Hjertelig velkommen, Maria. Og etter opplegget, etla Mian Maria greier fra, så er det velkommen at sette spurninger. Så gjerne har vi en steg, og jeg vet ikke hvordan skulle det være. Tror du ikke noe det? Ja, og kjøret. Og her kunne du kjøpe kaffe og te og annet her i vre. Og køker og frukt til å kjøpes. Etter steggen for Paul Veie at det var et opplegg. Paul har en tjonafelle som er rakt av sjuken i Alzheimer. Og han får si noen år om til at være æværende. Tusen takk for at du kunne komme, Paul. Dagen i morgen, 21. september, er Alheims Alzheimer-dager, og kring Atlantheimen verer varspaljøs av sjukene Alzheimer og ærer demenssjuker. Eisen her i Færøyene vil ha vært varspaljøs av sjukene. Tølene viser at vi blir allsamt flere eldre, og eisende flere som blir rakt av sjukene demens. Det er av allstående tøytninger at vi bråter tøknene, at vi tårer at tåse om demens, og at vi får ta fram at demens er en sjuka, og det kan reke oss ødel, uansett alder. Alzheimer-fela er eisende fela for de avhørende, og vil legge større denta at de får alle til hjelp og stål som bruker fire, og at de avhørende vil ha hørt. Vi i Fælanon, vi tar være fer. Vi tar videre kommuner kring landet, Tørsna kommune, og i Sore, Ronavøk og Klaksvøk. Og i Naston så fører vi til Våanar, Sandøtna, Nånd og Veks. Vi har som vil Alzheimer-fellet sette fokus på at det demensvinnelige samfunnet og hva rørelse rundt om i kommunen. Hva for tilpå er det, og hva for stål vil være time sjuko og time avhørende. Vi da veriserer vel møtingen atlastene, og kommunene gjør et størst og godt arbeid. Og de har en nekkmål, og det er bare gledest om. De unge under 20 som er rakt av sjukene, hese får nå imens tilpå fra allmannaversjonen, og dette ser ut til å fungere vel, men enn er til en verre mangler. Et nå køyring til og fra heime, omlatting og stål. Dette vil Alzheimer-fellet sette mer fokus på, og selv om det skal ikke ivervære om at dette eier ikke gjøres opp i penger. Og dette eier at lete seg gjøre. En er noe at takast vi, og vi føler i Alzheimer-fellan at det er bruk for dere enn. Og i morgen, Alzheimer-dagen, da skipper fellet for godstjeneste omkring landet, og her er alle hjertelig velkommen. Det begynner klokken 2, og det er Høyvika kyrkja, Kristianskyrkjan, Bønhuset i Øravøk, Høsvika kyrkja og Sands kyrkja. Alzheimer-fellet har finnet noen danske sjånleikere her. De får framføre sangleiken minnestu. Hesing sangleiker er for de som er rakt av sjukene demens, og tar avhørende. Første framførselen var Aloager 1. oktober kl. 11, og av Bånesheim 1. oktober kl. 3.
2. oktober var det i Vavenon av Søgne klokkan 11. Etter avheitan fra Felanon hever Torut Nolsum år, snitjer vi et holsprøye vi låker til Felanon. Sera vekkort, vi har det her. Og vi ser at Torut stora tøkk 4. Holsprøy kan kjøpes her i kvöld, og det blir eisen selt og apoteken rundt landet. Annars så kunne vi vise av hjemme som ikke alls med følger, men mer opplysning. Det kostar 230 kroner. Og vi drar eisen så heppen er bagarui i havn, Milnan. Hon stolar Felanon ved at selja en lekkra laukake i morgen. Ja, hon kan kjøpes i morgen rundt omkring i havnen. Og vi ser stora tøkk til Milna for stolen. Peningren for holsprøy og kakene, han fer til arbeid til Alzheimer-Felanon. Og tider eisen hjertelig velkommen at tekna til konsolim. En affär, hjertelig velkommen øtlig. Håper vi får en gåa og hundalige løte sammen. Nu får jeg gjøre paddelen i til Marie, og det er alltid ordentlig spennende å høre hva hun vil si. Takk for det. God kvöld. Jeg heter, som man sier, jeg heter Maria Skålen Petersen. Jeg arbeider som granskare, og jeg har gransket i Ibensskålen Eunundlunds Parkinson og eisen demens. Og for det samstarv vi Alzheimer's-fellet om å gjøre hese kanningen av tuttlagene demens, eldrebølgen i Førjun. Og til henne er fra greia det kom fra. Hun er så vi har gjort som en foldere, som er stedet få her på ent. Tid er velkomna å stoppa hvis de har spurningar, og annars kan de komme spurningar nå eisene. Så hette er så rapporten vi får at et kanningen som jeg får greia fra. Vi får så gang vi her. Framrakningar i mot grannlandene viser til at det er cirka 830 personer ved demens i Førjun. Vi har ikke nevhagtøl, så det er vi må ikke et hvordan det ser ut ærestand, og så gjør dere mediker ut fra tog. Danska Sundhetsstyrelsen sier at 2,5% av folk i 25 år får demens. Og dette svarer så til om det er 230 folk i Førjun. Men hvis vi så hittar et tøl fra demensklinikkene av landskrusen, så hvis vi hittar fra 2012 til 2016, så har vi om det er 540 folk finnes stedfest demens og historiske. Og i 2016, hvis vi tiller opp hvordan folk tar hava demens og er i samband med demensklinikkene til ut fra tog vi får gjort haktøl, da er det cirka 320 folk ved demens. Men til jo lengt fra så 320 folk nå opp til 830 som framrokninger mot grannalanden sier. Så hvordan er støvet med de eldre? Det vil vi finne ikke etter. Hvis vi lukker ikke etter hvordan det ser ut i eldrebøylen, det er 22 eldrebøyler i Førjun. Her er det litt over eldrebøylene, og så taler bioplassen. Og det svarer til at her er 630 plass i alt, når mer enn kjenner til. Og av teimen er så 180 plass sett av til folk ved demense, enten som demensdelt, eller noen av oss plass inni en vanlig delt, eller som heim. Det er så eisene her, talvene her, hvor vi ser ivlet i VT. Hvis vi så heter en total løsning av teimen som bygva, teimen 530, eller 591%, så nå mer er tallet var 630, men i alt, ut fra okkara tøllom til som vi finner hjem, så var det 501 folk som bor her. Det er så ringt å si når aktivt til folk, som kommer til omlatting, som dodja, og så det utflytting, så man kan ikke vite at det helt nøyaktigt, men det er tøllens videre arbeid ut fra til at 591 folk bor i eldrebølgen ut 2016, og jeg har time over 124 av demensdelton. Og dette svarer til cirka 21%. Største parten er kvinner, 33%, og 23% menn. Og mye har aldri vært 2 helt fra 2,5 til 105 år. Men kvinner var i mye 24 år gamle, og mennene 3 år gamle.
Hvis vi så hittar efter, hur stor pars att han föring någon som byggva alltså nej, hur stor pars av föring och byggva av eldrabullen i mån till tej så byggva hemma. Så såg vi till på att mitteltes med 35 till så är helt på till kanske 1%. Så hackar det upp efter procent att upp efter y-axeln och så aldersbulten x-axeln. Och vi såg att hvis vi tittar efter det som är mittelfors och förfors, tar det bara det 20% som bygger kvar äldre byllen. Och så ökas det. Det är inte förrän vi kommer halv 5, är vi närskast 4%. Så det är inte, jag var så överraskad att tullene var så låg. Jag vet inte hur tid det här, men detta ger oss en mynd av hur fördelningen är. Så det som gör det omkring vi får igång, det är att jag har hört flera för i samband med arbete, men med en par av time och spik var äldre vill ha demens. Och ofta har det släkt finns det stärfest. Och vi nu visst tog. Det tar vi det inte så kan. Så enda målet, det var att göra en granskning av grund av mätning av tuttläggande av demensa och äldrebollen i förrjun. Vi kan anse under till alla bofolken som gör samtidigt till dess. Och för vill jag så vita det här. Inte sluga mycket. Det håller vi inte där. För kommunerna kan det vara gott att ha gå hack tull så kunde stå under politiska skipan läslarna så som man vet hur man ska räfesta. För äldrebollen när det är räfesting av törve, hur man bygger det upp, omsorgen. Och felast att ha mål för det är så byggt för men det är väl att man får det bästa och mest målrätta och omsorgen rökt. Så bäger det som är minnesverk, men ägst det hinner få som bäst gagna av det. Och så vi Alzheimersfället och granskaren. Här är det först kaktuller och tutningar minst till häva och ägst det är lite över hur stövan är i förrjun. Så fyra kan de börja av haltes Johansson var forskvinna att ta och vi börjar snacka samman om det här för så snackar vi så Johansson nej Stefan där hur vi skulle göra. Så är vi där hör för igång så fick vi då kunna front vid kommunfället och alla rödslärare för att se att tar helt att det var gott hos gott för igång. Tog vi vill det gärna ha kan inte skulle vara stol eller godkänt och skipan. Och här fick vi så stol. Så får vi så sagt sjukkassagrundning och futching tog att onkel skulle göra det och det kostar sjönde. Så det alltså vi fick och vi sökte vi omsökte vi sände en omsökt till sjukkassagrundningen och fick stol från sjukkassagrundningen till för igång. Så måste vi på data ett litet nöt där så läser vi kunde insamla så data inne. Och vi bara så ökslärarna kunde ta lärare att ta ökon om så kan inte så läste jag att ta vi för ut visste ju om manna. Och så sätter vi där 20 rökta fröingar i arbete. Anna Ropexen, 20 rökta fröingar, demenssamskipare. Och det kan rönter innanför området. Och det har tuttningar mycket för åkken att det var en som har rönter. Hon kunde tyvärr inte vara vid det. Och så är en förgång så får det ut att kunna allmänt. Det var, vi sände 200 skriv från Alzheimersfällan. Och så var det jag och Haltes och jag och morgon förrjär och kunna om det. Och detta var allt året vi behöver kontakta och bofolkene. Så jag kan inte det börjar i januari 2016 och tar ända oss i november 2016. Och all heimene i förrjön blev kontaktat. All bofolk, all heimene i förrjön blev kontaktade. Så det som vi gjør det var vi sendte et innbjørgerbrev til et bofolk. Vi har et forskjell av det tidsen opp. Og det ble sendt ut en av 2 veker og en annen har planer om å fære ut av hjemme. Her fikk jeg så vite om selve verskatlandene, hva det innebærer, og alt det sorte data et litt noen. Og utfrest det kunne det så tenke støv om det yngstgjør vi eller ikke. Og så var det så et samtykke selv som det så skulle skrive under hvis det yngstgjør lovtekket. Så Anna Ropexen, vi sendte brøven ut, og så ringte hun så til heimen i avtale at det passet i at hun kom en bestemt av det, at det skulle helst ikke være det her til for til dans, eller her det skulle også Anna. Så for at sitte dere at det her rikket, så avtaler vi alt vi heimen i åren og kunne om det. Så snakket jeg så vi alle bofolkene, kontaktet det en og en, det enten var det ute eller for det inntil dere, og spurte om de ville lovtakke. Så mye av dem var ikke førfri at samtidig, altså det kunne ømske årsøk, det kunne være at det var minnesvekt, altså det skilte ikke å svære. Det kunne være ånder som ikke kunne prate, eller ikke var førfri det fysisk det var vi. Men det som går samtidig, så får kan ikke noe gongt. Og kan ikke, hun omfatter noe, vi kallar det instrument, eller ampo, hun
det var MMSE, det er the Mini Mental State Examination, og klokkekanning. Jeg kommer vise til hva det snur seg om at han har. Det er bare brukt vidt. Så bruker vi det som heter IQ-kode. Det er et spørneblad som man har heimelda folk, eller at det nærmeste er hverandre, meta om hvordan personen er i det, sammenbordet i tutsjøren. Og så hadde vi så eist et spørneblad her vi kunne meta om høyren, så man vet at her kan eist avvirke hvordan folk er, hvordan minne er. Her er så mynd av MMSE, det som vi har avhverandre, og har vært vidt til kanninger og menneskelighetsene, har sett dette før. Her er forskjellige oppgaver man skal gjøre, også jeg minnes hva man er, altså hva touchpunkt, hva for arvid er, hver man er, det kan vi minnast, også jeg råkner tretja fra til 100 tretja fra. Og så skal man vite hvordan sette heiten av noen ting, og så skal man skrive setning, og så tekna seg tekningsnatt etter. Og man får så 30 sti til fullt stiatel, og hvis du så har 24 eller lakre, har vi akkurat kanning brukt, ja, men så bender da at her er minnes at demens, eller at minne er vikna. Eller ansøvne er vikna, ja. Klokkekanningen, her får de en runding som heter her, så skulle de sette tøler, vi har begynt om å sette tølene, og så skulle de sette pinnene, så er klokken 20 minutter over 11. Nå har jeg ikke noen døme på at vi hånd, men jeg tok noen døme fra alle notene, og her synes jeg at det første klokken, hun er så rymlig ok, men så kunne det brøytas, og dette rettelig, dette kan hente, er man ordentlig legger mest til det, så klokken kan gjøre en avbending om at okst er i gongt. Så var spørnerbleie til heimelda folk, vi vil gjøre det kognitive ettergångt, det så vi om hvordan støvene er i sammenbord ved tutsjarsøyen, og så kan det være nekk bedre, sinte bedre, opprøtt, sinte verre, eller nekk verre. Så skulle det sitte kross ut hvert hilde, jeg minnes til imest, imot familie, viner, kan arbeide i føringer av bostad, minnes til sår som er nøylig hent, og minnes til innhjelt samrøv for noen døvnsøyen, og så framveis. Og her var sti så givet eisene, og jo lakre sti, jo bedre. Og til å si, vi setter så marsje ut fra den granskingen som vi heftig og kunne at sti i 3,6 kunne bente av at ansevner er avskje. Og så hukte vi så eisene etter høyrenon, og her etter eisene et spørneblad som lagt der til dem som du bruker ut i kommunlagene, og man kjese, man går læ, man kjører hjelperslesan og så framvis. Og her er sti, jo lakre sti, jo bedre, og sti over 5, men da at her kan vi tale om tungklente. Så dette var kallningarambøyene som vi brukte, og Greinskjøk viser at hvis man bruker disse her skjermen, fast det er bedre grunntallet enn at man bare bruker ett av dem. Men det som vi skulle minnes til er at vi kunne ikke sette en diagnose utrøst til. Dette gjør avbending om at det kan være okst. Det er ikke så lest at man utrøst til utlukkene kan sette en diagnose, ta skammel til utgrønnen og ha lakna og så videre. Så hvis vi får til Ørslit, begynner vi hittet et lodtøkene. Hvis vi minnes, her var det 590 folk som bor i Elstrabøylund. Av Taimon lodtøk så 232, og det svarer til om det er 93%. Det kan virke nok så lågt. Men hvis vi så hittet til stappen noen ned, her 70% av alle bofolk noen, og så her 70% til så lodtøk, og det er 93%. Men så er det så som ikke yngste lodtøk, at det er nei, jeg vil ikke. Det er cirka 6-6. Men så er det balkeren som ikke førfredgjøver samtidig, jeg tenker om sjående ikke var vi. De som høtte en diagnose, de kunne heldig sluttøkke. Så de som bygg for demensstelt, de skulle jo heldig sluttøkke. Det var jo for at gjøre meting av om folk høtte avvirket ansøvner. Og så var det noen av dem som var omlatting, og omkring det for at vi fikk tullene inntil kanningen selv forgångt. Så hvis vi bare hittet etter timen som lodtøkker, det som ikke lodtøkker, men så var lodtøkker helt oppe av 45%. Det er rymlig godt også. Her er så en talva som viser åkna syndra løsning av lodtøkkerne. Hvis vi hittet, her er flere kvinner enn menn, og det passer jo vel vi at Adelsheimen byggva, Elstrabøylund byggva jo flere kvinner enn menn. Og alt som i alt heller hakker ikke kvinner enn mannen,
tar stjøttene vi, så märker det att moneren att han är större än att han är signifikant, det kallar vi det fagmålet. Det är vi förväntar att det är en väldig moner. Så tycker jag att det är MMSE, stigen, det är lite grann klunta om lite 20, hvis vi minnas 24 var bärste. Så det är också något som medeltal är under 20. I kokot ligger uppe 4, hvis vi minnas bärste till 3,6, så nekvar lite iver här eisne. Och så var GDS till var om höjren. Och här ligger det 3,5, så här ligger det under marschen. Och så reiste så har vi skrivit upp här på Kosenek för här Ildkron är omtunglint utfra det här spårnarbrännen. Och tar är det nek fler män än kvinnor här som man får till den Ildkronen. Så jag vet visst här klockorna att klockan inte gjort för allt som hvis du inte ser väl så fast du kanske inte täckta hvis du är slämmen så fast du helt inte gjort. Det är samma galtande för MMSE till dömes. Hvis du inte ser eller høyre, så er det tro på at gjøre disse kanningene. Og det må man se at det eiste tager vi i betraktning, tar man gjør tølene opp. Og en person som ser et eller annet helt ikke tekta, eller kanskje skrive setningen. Og tog er vi ikke som vi avvarsker til dømens MMSE til ny seksjon, nye sett likhavsforleggje. Og eiste parksvarsjoka til dømens, så tror jeg får ikke tekta det som det skulle. Det har vi ikke, får kanskje ikke få en motrykker ned, ikke lukka går som man vær. Hvis vi så hittar sindre etter det landafrøylige lottøkene, jeg helt at det var sindre avverst, har vi byttet opp i det landafrøylige stamstarvsøkene. Det er så imisk hvordan størst prosent lottøkene i de imiske områdene, men det er ikke så nek hvordan jeg ikke vilja være vi som avgjørtet, men til mer hinne tingene om hvordan jeg ikke førfredger samtidig til den myrka grønna, og den så, altså ljósa grønna, de har en menneskelig diagnose, og så er det at han helt ljósa grønna, her er om det blir demensstelt. Hvis vi så til å snakke havnene, her bor så 90% av demensstelt, eller hjemme, det är så bra det mest ställt. Det är den åttaste linjen där på att du så inte havnen först där. Och 12% har fått stäfäste bäst och 13% får inte förfritt jag samtidigt. Så det är så låttuga var ser ut att också la i havn men det är ju tog att nek långa här finns det bäst diagnos ett bekvämt stäge. Visst du så här att mot hitcha ett norröjon. Här så jag ett här ungen ljósa gröna stappe. Det har vi inte delter eller særlig enter eller heim for folk med demens. Og tog vil jeg da være nek flere, og tog er tant stappen her, så de som hevende menneskene hos nek hakra. Og hvis vi så takker sårøytene, her bygger vi faktisk 25% av en demensdelt, men bare 1% av de som ikke har demensdeltene har finnet en diagnose. Og så er det 90% som ikke førfredger samtidig. Så tog selv om det ser imenst ut hvordan lottøkene er i Vestø, så er det årsfølger til det. Så kvært funnet vi så det av. Hvordan jeg har MMSE stig av 24 eller under? Her var det 122 ut av 232. Det er svært til 40%. Det er 40% av times lottøkker er ansevne avvarsker så mye at de klarer ikke så kanningsda særlig vel. Hvordan jeg har så IQ-kodstyr, det var det som det er avvarende svære av, eller heimilda folk, 3,6 eller meira. Her er det så 126 ut av 232. Det er svært så til 26%. Hvis vi så hittar etter, hvordan jeg har demens, altså til å si under 24 av MMSE og i 3,6, da er det så 112 ut av 232, det er svært til 30%. Hvis vi så hittar etter, hvis man enten har MMSE, etla IQ-kod. Hva får vi så? Det gjør vi jo flere. Det er ikke alltid ivelapp. Det er ikke så, men det er precis ikke at han samme som skårer lagt av MMSE, som skårer lagt av hinnom. Og det vil si 102 fors, hvis man akkurat teker alt de som skårer lagt av MMSE, og de som skårer høyt av IQ-kod, legger ikke det sammen. Så er det noe som er ivlappa, og så er det noe som ikke ivlappa. Hvis vi plusser alt det sammen, så får vi 102 fors ut av 232. Det gjør så 88%. Det seneste. Hvordan jeg har demens ut fra bavon, MMSE og IQ-kod,
Men ta ikke samsvar med MMC IQ-kod. Ta får vi så inn og hukte klokkene, hvordan klokkan, hvordan gå hova gjørt, og om GDS, det om høyren, hvis GDX, hvis høyren tykte seg være øyla rinker, og klokka var vanlig, og bare et av oss det her visste gav avbendinger om demens, ja, men så blir det tidlig vi utan børsla lukkavel. Så det vil si at, man kan si at det er litt forvirrende, tog er at vi tar imiske instrumenter som hjelper oss, men det er samsvar ikke 100%. Det er så gjør vi til. Her har vi så imiske matene, og vi tar prosent opp etter MMC. Det var kan ikke det at jeg skulle tekne og minnes ting. Her er 70%, i vel 42% til avbending om demens. Hvis vi så bare ikke et IQ-kod, da var det avhørende skulle svære, så er vi nere av bant i trus. Og reglene, det er mest til at begge MMC og IQ-kod skulle vise til avbendinger. Da er vi å holde trus. Etter reglene til tar man de som høtt og begge MMC og IQ-kod, og så legger man det sammen. Og så er det sammensettet som er med det til etterførende. Så det vil si, altså utra kan ikke det, så er det mest å være fra 50 til 88%. Vi vet jo ikke hva det ordentlig rette taljer, det kunne vi ikke vite. Men jeg halte vi kunne si at om 70% av dem som lottok og gjør kanding, her var 12 med ansevne eller mulig demens, mest etter standardiseret metod. Og best brådparsen er bofolk var utgrannet for demens. Hvis vi så gjør en metik av alle bofolkene, tar man 591. Hvis man så råkner etter, så viser det seg at 14% hadde finnet stedfest demens. Det er mest at det finnes stedfest av fagfolket. 21% bor av særstykke demensdelton, eller heimon. Og hvis vi råkner akkurat til ut fra det totale, så var det 20% var mett å ha demens i hjelsekanning. Og så var det de som ikke lottok om. Det kunne jo være at det ikke yngste lottaka, men det kunne også være at det var sjåfør for det. Og i timen før noen ta med Anna Robeksen så om først, og så ikke ikke kunne lottaka, at det var tog at det var sterskere avbendinger om at det var minnes at det var dement. Etla snakket vi stærsfølelsen om det. Og av timen som ikke lottaka, ta med vi at 20% kunne medast at det var demens, eller her greier avbendinger var om demens. Så hvis vi tar svære så til at 42% av timen så bygger vi eldre på illen, her finnes stedfest, eller her var mulig demens i større eller mindre mån. Og det svære jo øyelig vel til okkara kanning. Det er altså, her gjør vi en meting ut fra øtlån, og okkara kanning visste jo eist om lei halvfjers. Her viser vi det bare på en annen måte, og det er altså reie prikker der, det er de som ikke tidsast at heva demens. Så alle parser av lagkøkene, her er åpent om at her er okkurst. Sjåvande, vi må hava noen fyrvarene til å gjøre det. Vi bruker noen kanningar anpå, som er standardiserade, og utslutet kunne jo avvarskast av imisko til dømsvitt i snakka med Jan at vanlige høren og sjån. Og IQ-kod vil svære av avvarende heimelta folket, men vi får kjøle mett om det vil svære rett eller ikke. Og at kunne helst ikke gjøre klokkene, så vi kunne ikke møte henne alltid. Men tog det SR4-måneder bruker flere anpost vi har gjort, som kan stole under okkara meting. Så det er talen om ena meting, gjør den avvesende. Vi kommer jo inn og hjemme utifra og gjør en meting, så sånn det det vant for at i sommerføren okkara meting skrev, men at vi har brukt anpost som man vanliga brukar, så vi har gjort det så godt som man kan i føren. Og sånn, det kunne være årsøker til at man ikke klarer en test så vel, at det er demens. Det kan være tunglende eller B-tøltråd eller annet. Men oansett årsøkene, så røkterbyrån og krever til vitene at startfolk noen tar samme og større enn totalen om folk vi varvet og anser noen. Så for akkurat vi kommande, og til enda med vi kan ikke det, er ikke om
ta avvarska i ansevne om det akkurat demens eller ikke, det kanskje ikke det aller viktigaste. Det viktigaste at disse følelsene har avvarska ansevne. Så hvis vi tar nye støven til at 70% av timen så låter kan ikke ha mulighet til demens. Og en iverskippermeting av alle bofolkene gjør som mynd at 42% av alle timen som bygger og eldrebøylen har mulighet til demens. Og hvis vi så også 20% av plåster setter av til folk med demens. Så er det akkurat som ikke ordentlig henger sammen. Så ut fra jeg sier kan ikke det, her har vi noen tilmøle. Også omkring at hvis det er sånne folk som har avvarska ansevne, så må startfor som arbeider her få egen undervisning innen demens og demensrøkt. Og kanskje skal man huske om området på annen måte, eller øke tallet av plass som setter av til folk med demens. Startsagt normeringen må eist ångsvekna brøytast immun til parsten av folk med demens. Så det er røktene tung sjuka. Og heromframt kan det tøye på at flere burde vi sett utgrennan. Men det er ikke så lest til at jeg holder 40% burde vi kjent til utgrennan. Og så må for vet man hva det er at jeg har haft en blodpropp eller at det er andre ting, og da har det ikke hjulpet. Men man kan kanskje være bedre til at omvokse om man skal sende til utgrennan eller ei. Og kanskje skal man så eise hukse om at øke, altså legge denne stolen til mennene til innholdsrykt virksomhet, så det er at de som er velfyre, fortsetter vi å være velfyre, og de som, at man røyner å senke til dementegången til timen som langt er i gang. Du har bare tid helt iverordnet i stingene. En rapport er gjort, her vil lunsje og hjemmesøgnet til Alzheimer-fellene, her man kan lese alle rapportene, mer i småloter. Her er det en her som man kan takke vi. Så enda vil jeg takke Sjukrakassa-grunnen for stolen, blodtakeren sjående, det er værende som jeg var, og eldrebølene at de var så gjør som at takke åkken inn, og sjående så for seg og Alzheimer-fellene annars. Takk for det. Några spurningar? Nej. Så pausen lite. Ut i heimen, ja. Så folk ikke heima? Yes. God sier det da. Det er faktisk jeg råkner vi, er ikke vis at du kan, altså at det var 70%, men her er det nekv vantande, nekv folk ute i heimen, her det eiste høyde kommet under dette 24, eller her man har mett at de høyde nyrsett ansett, det er helt sikkert. Og det er faktisk et av det som vi endte vi, at det er øyelig og avhørst, det er så mekanning til ødelen eldre, som bygger heim i U23, for jeg ser, for jeg gjør en ordentlig meting av hvordan tuttleisen er i førjen, og jeg er alderspølsen. Ja. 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 Og det er stor trobladj, ja. Tack för det, Maria. Ja, vad visst. Nu är en paus på 20 minuter. 20 minuter. Du köper en kaffe och kakor och ja, och har sedan kan köpa för 200. Ja, det är det, ja.
Nu får vi da börja efter och Paul Veje för att fortälja oss ett syndrom vad det är att vara övarande. Tack för att du görs väl, Paul. Har det med nu? Nu vill jag utjokna, ja. Nu skal jeg ha en annan leiklot enn den som jeg pleier her. Jeg pleier ha leikloten til Mario. Hører det ikke? Ja? Så leis? Ok. Jeg pleier ha leikloten til Mario, eller ikke fakta fram, kanningar. Men i kveld får jeg være subjektiv og fortelle mine søv, og det er ikke utan en nekka vitenskapelig fordring. Jeg ringte og spurte, jeg har omkring spurt før om jeg vil si fra oss, når jeg har sagt nei, men jeg tog inn var kommet nå, og så sier jeg. Om at være erværende til einon, her ansevne fana lojanti har vi skriva som iveskrift. Ja, så må vi køre det. Er det nekka som kan regulere det anlegget til at vil helst ikke råpa til det, da blir det så snett. Ja. Søvan til okkon i høvesheiten hentan, okkon som familie. Vi hittet oss i København 1971, og vi gifte oss i 75, og finner bøten i Fors og Fyrefors, flott heim i 88, og har bodd i Mannbrek og i Høyvuk siden 91. Sara, hun ble utbygging lærer i Emter Borg seminarium, og heimkommen før hun være lærer i Høyvukarskola, og vært her til hun før fra vekna 20 og 35 år gammel. Jeg ble uvelagt ned av eldene for arbeids- og allmannhelse, i 88, og er her enn. Bøtnene teifer og heimann etter studentaskolan og får nyra lesa, og Arjen Sara byrja å bliva a brøytast. De har funnet seg mekar og har sjålfinnje bøten. Esther døtteren som lakne valgte ikke for å nyra spesialisera seg for en badgen kom heim i Danmark til å gjøre skikta lakne av landsjukhusen, og det gjør han så i fjør. Fyrst og tydelig og tekin om demens fikk svara omlai 2006. Da var hun sust i 50 år. Hun er sujan våre meir og meir mest av sjukene, og måtte så færa røktarheim og byggva sommar i 2016, som 4 år sujan. Så nu bor Sara av Vallaløy, Johan Peter, og Susan og sine Tara Samuel og Nathaniel og Signabø, Esther Steiner, Rie og Lutle Paul i Ringsted, og gamle Paul i Mannbrek i Høyvuk. Hvordan er så mine rønter som er hverandre? I Kipa i Ministerium for en av Vysendarastevnen i Norrland 2006, hei 4 reika stevnen i Aravus. Nekvar alt var gestur, og sjálvandi nekvar oppgaver å være bløye ved gestene, sosiale oppgaver, eisen til Sara. Men da sa jeg tydelig at okkurt ikke rukka i rett. Hon kom ikke til åpningar hatugina, og det var forresten nere i Müllers Pakkhus, jeg minnes hegen var verstur for kommunene. Sier at hun ikke var bjøa, ikke bjøa, det er slett ikke saman, hun var en pastor av tog. Og hun tog seg ikke at heimen oppgaven som fylkja via være verstur for nek fremman folk. Hetta var oforklarlig glømska og sosialer pinlige opplyskaper. Jeg skulle langt ta bedre i bøterflæka fyr i henne, til folk spurte sjálvande etter henne. Møter vi folk, bei kjent og okjent, gerast, eller gjørdust ta ofta flåslig. Tog hun spurte oppi saman. Samme evne til ikke oppater bant etter vittjer. Og i hele tid er ofta nøyet at ombyrre henne fyrst og togina, og er til allmenn kjent hva det beir. Det var en vaksande oppgave hva og tiver som Støva rønter av sykla med levanta skjer, ta henne saman vid øron, for jeg verger henne med det emotjeng. Ongen tog vi hekneslige føra samrøvene i og anna, føra samrøvene såleis at den ikke slapp av vasse ut i offer. Æra fyrir vi værslig at heska hinn i øyra, at hon minnesveik. Men så kom han nokkur til å sia henne at jeg har hørt at hon hever en trobleik av minnon, og så gjerst hon bilsen og noktar pura. Hon er pura ikke 20 medvid, så misnøgden vekser til øye vi først, og til paranoia, så hon heldur at jeg må ha tåsa vi andre om henne.
Og det som sagt, det er nøyt at vi er det nærmeste og vi undrande starfellere i skolen. Men hese fasen er ofta gås. Jeg har altså ikke sjukomedvitt eller kurser, så vil den ikke være vittre. Da så diagnosen vil kunngjørt henne av helsevesenet reagerer hun først ved vantrykk, så fortvivlelse, fornoktelse, dæpåskikkene og tunglent. Henne fornoktelse av sjukene gjør at jeg struja få henne til viltaler og i helsevesenet og vi til døme sa. Jeg tar imot som jeg ser kunnlag innan av demensøkene og til å teka tilmaltan hele var. Det kommer så så lujande spurningar fra arbeidsplassen om støvna. Foreldre mer og mer øvnøgt ved avrykken kjenne i skolastående, og nærmengene kører rundt ved henne. En rond at halda fast ved Gjeranstein skolan var gjør via Kipas såkallat varstarv, men det blir til best ut av tog, og ender så vi avlemmens pensjon. Men han sier farvel vi arbeid utan sjálv av vilja til, utan at vita seg sjukan, eisen en sterk trupel prosess. Hon hugsar til man var onkur som vil av i henne, hugsar hon. Så saknar den fyrsta tøyna av starfelleren og nærmengen svarer. Hon ånøgd og nastan og i øyne om å være sett utanfyr arbeidsmarknaden og etter henne metung av året. Hon er så ensam til heim og i datui og tjejer seg ofte og fer ut av alla. Og så kommer der første telefonoppringingene fra fremmanden som halta at hon ikke finner heim. Så røyner vi da finna GPS-utbruna som viskar, men han er klossutur og lute funksjonell. Så lujande vekser 8-4 at hun kommer og gjør okkur vanda mykje heima. Slotje til malaren til coacheplatnar og er ferdig arbeids. Hun byrjar eisne affæra fra husen etter at det lakstur om kvölde. Tog må utvorene få en likil eisne innare så jeg kan ståndja okkon inne. Nejot vi nekvån vikjannon oppi til henne jogn arbeidsdagen, men at enda vi nejot at hun kommer vidt til arbeids. Hun sier så av munare skrivstå atlandagen fra Orlamåttene til senta kvölde, og til nekvar funder rundt om i bøynen og gjerne 2-3 år. Dette var greit ikke en værande løsn, og tog søkja vidt om det tilhaldsdet. Hun brøttes da hun kom av det tilhald. Her truvist hun, men hun vil ikke fære her om måtnaner. Nok der pura tar en kjem til dittnar og ofta renner om bostor, så det et arbeid at renne etter henne og røyna lokkane inn. Det tilhald er best mitt av det og være ikke noe mykje om jeg skulle passe mot arbeid. Tog var gjort en særlig skipan her hun kunne være fra 8 måtene til 4-5 setna part. Det var en latte. Men så kom den større kolveltingen til en røktarplass for til henne av døgnstående. Halt her at her hjelpte de og i det tilhalt noen mer vel. De så hvordan ytlom var 4 og hette så hette så greit frat og kipan. Det var en latte jeg kom av Vatlaløy. Her hun fallen vel til og vi. Første togene var det bytla henne inn at det var okkara uibo nere i byen, okkara sommerleilighet nere i havnene, vi som bygger opp i Høyvik. Og jeg sette meg at arbeide i henne rommet og svæfa sofene. Og det rikket jo ordentlig godt, så lujande fer hun ut med til henne tjokkenen, dittnar som fører inn til fellagsrommet. Og turene er utgjørtes langere og langere, og så vi kunne jeg fære ut sjálfur utan at hun taler i et. Etter en 2 måneder kunne jeg fære av landet og i arbeidsørenden utan at jeg førte til krepp. Hun følte kjøtt vel til, og når hun kom her var hun ofte ikke kjett og kunne være ytlet før. Av Vatlaløy hendes spekler at jeg under at Sara brøttest, fall til rå, gjørdes glede og for å synja og heve sunja sujan. Et potpourri at han sangen som hun har sunget jøgn løyve, ikke minst her hun sang i Bethesda-køren som helt ung.
Nu Sara et hon hadde kammer ved nekko mynden av henne nastringen, men hon lydelig av kammeren, og hon sitter helst ut mellom folk i fellagsrum. Og hvordan har vi så tid til hesa sjukasøvn? Tun kæra fanar så lujande borster. Kroppen opprøtter, men sinne og personleiken svinna. Demens merker å være andfæren. Det alls ikke bare minne som fer, men alle personleiken brøytest. Tykker av felags forstøy forsvinner spekelige. Tykker av minner om særlige hendingar av lysleiene svinna og kvarva. Sjølt minne om de store hendingarna, så som da bøtnene kom og kvarva. At enda har du nästan bäst självan hemmen, lika med etter. Personen som du kjente ikke til mer. Hon færen og kommer ikke atter. For meg det at det godt å komme og holde i hånd, kjemta og få et smul eller en later. Og å spille musikk og dansa sindur damer henne framveis. Men jeg har vært og av at hon ikke alltid vet hvor jeg er. Helt best at jeg en behagelig person at holde i hånd, eller være klemma av. Men så sier hon brådlig nu om det, og her kommer min prinsur, og skjønnelig glad, da i Sverige at hon min prinsessa, og vi taker straks en friallians sving om. Og da så hon fettler inn i rytmena, alt brådlig nesten som fyrr. Som bra dødja, og det har så mykla sorg viss her. Hon dødja spekelig, derfor det, og det har langtrykna sorg viss her. Så at jeg sier, vet jeg ikke hva jeg valgt, om jeg kunne valgt. At livet vi en som spekler gjør baden atter, som å få baden atter sjølver. Jeg passer i omgang til okkara baden, jeg kan særlig må innrømme, det gjør det Sara, men nå fikk jeg så mulighetene å lære at jeg vil ut. Alt fra at mæta til regnfør. At jeg var eier av hverjum fingre, alle vakna tøymer, tøy alt kan hente. Til dømes blå borster i mannamikvo og i størpo i ute i heime. Panikker som alle småbøtna foreldre kjenner atter. Alt liv hever opplivingar visser, og sommerna opplivingene er så okkar eksistenser. Også at mine opplivingar har lært meg å færa nyer i fer, og best være nærværende til en medmenneske som damer milda tal og tryggleika og at være hilden om. Så kanskje dette særlige samliv i okkara middel til seneste årene en måte ikke mer å lære nek om liv. Det er også en hatt eisen være rykande over å nøtte å teka meg av og fylke en menneske fra vaksne mann og førleikon helt nye til åndsja doa. Det skal ikke være noe løgna at vi først oppbøy og sinne for å stave til henne løte til du har sissa det og fjata en affær at hon utan innlig og egna støv og tog helt utan skilt. Skal heller ikke gløyme å si at ensomme størst, og det slev av ensomme, da personleiken færen, så la seg du og i henne ikke nekran samtale og partnere langer. Du lærer å være tålen og ikke teka deg nær, ta du altså ikke takksomme fær 8-4 gaukjerer og oppoffran. Du lærer ikke teka deg nær, ta du være lagt underbeg et og annet snudd og likva med en annan. Du lærer å nøyast vi luttla løn for størst strev, så som lydesmulig eller okkur annet tekin og velvær. Men du lærer eisen setta prus oppa liv, dyr mæta liv. Det var det. Vi snakker jo vi mennesker, det så leis at demens, det imensk folk har, vi demens kunne ha, egentlig imenska måter blir dement på. Demens nu skal jeg ikke først snakke lakna litt, ja. Demens en sjuka som langt i greina, nekvar underbalskar, imenska utviklingsmåter, og det kommer helt visst flere, tror jeg at, og så har jeg sett, ja, men dette var så, jeg forklarer om et forløp som vi alltid har vært på en måte uttidt seg vel opp. Det kan nesten være til at folk ikke faller til røv og blir glede, men de er utsatte, men til en annen søv. Men nå innenfor jeg var i heppen så måte
at jeg kan fære ut og vitja Sara og spille hvordan hun hever det, og så sier hun som største kjølfylkelig, jeg har det godt. Og synger hvor jeg er på et land. Det er en god ting. Ja. Kommentarer, spurningar. Skal kjenne. Det er sånne ting som man, andre ting enn dette som jeg har nevnt, som vi kan komme inn på, hvis de vil. Men jeg er grunnleggende når man sier at jeg er glad for det som akkurat velferdssamfunnet har gjort mer vi, tror jeg at jeg fikk henne, altså det er ikke på til, altså jeg har tvær måler, enten måtte jeg kjøpe et arbeid og passe henne, eller måtte hun bli passe over. Nu er hun så passe over, og det har jo hefnast det alt. Hva er det han? Ja, forstå. Ja. Hvor lenge hun har haft åren? Ja, jeg vet ikke. At det er en god spurning, men jeg skal røyne svære den ærlige. Det er eisen en kamp ved det sjølva nær du slipper. Altså, bare sagt, jeg tykker ikke at det var klarere for vi sier ikke. Det er alltid kanskje ikke. Ja, altså du stender plutselig her, nu skal du bestemme at dette er gonger ikke. Og det er en smertefull prosess. Det er jo alltid lettere bare at si at vi tenker en til at det og vi hvordan det gonger. Selv om du kan si at du rasjonelle sier dette gonger ikke, så vil du kan si mer kjenselig si at lett du kan tenke en av vika til, lett du kan bo i laten av sommerferien, og lett du kan få sutt. Og tror jeg var det som er kanskje en passende oppfordring som jeg fikk fra datilhalden her som de nevnte for meg at det er for at vi kjøper det til. Jeg vet ikke hvordan det gjør det, men det var de som setter gang til ute og jeg tok det til realitetsvitskjærer og bestemmer meg. Men han bestemmer seg, det er ikke svårt, det vil jeg si. Ja. Okay. Ja. Ja. Jeg synes han ikke, men jeg kjenner røttene, at det er nesten det gamle testamentet. Hva sier dere han sier en sted? Ja, altså, det som er ringt, fyrstene tar det utviklet seg, tar utviklet seg jo fra ungen, og det er ganske det ringeste til det små og insufficiensene i begynnelsen. Altså, dette bare av folkelighet, eller overplagthet, eller dovenskap, eller hva det er det for nækka. Altså, diagnosen så er etableret, og så videre, så har du til at intellektuelt i høtten av beina vet at irritasjonen kommer spontant, og det kan du ikke alltid styre i samme hva det er blitt det kommer. Men så har du beina til referansene, dette er altså en sjuka. Men andre sjukan er ordentlig veldig etableret vei som av forskjellige diagnoser og så videre. Så er at det avtalen her kanskje en trobladj som er der. Og i hinn endan så er det dette her øyliga. I normale menneskelige relasjoner først du alltid attermelde. Hvis du gjør omkring, hvis du flyter en eldre en stål for en dame, så vil hun sannsynligvis nikka til den og sette pryset på det, eller helt horen, eller hva det nå kan være, eller bjøver kaffe, så først du oppmerksomhet og takk. Det er først du ikke, hvordan jeg ofte opplever det, at han takksomme er vekk, og det er tomrummet, det er sånn unaturligt, det er alle akkurat normale måter jeg lever på at vise omkring blodskap av omkringslag, så kan man lukla takk at av omkringslag ved bøna.
ett äknabra för exempel. Men här är det ganska inte som kommer efter. Och det är bara, jag vill inte så tillskillighet, men det är som att köra då ett. Och det är ändå det största våld. Och ta ska du bli först huxa dig om att inte blir sur eller arg eller ett land. Det var glädjligt att höra att de onkel säger rätt med prinsen. Ja, alltså självt och i hälsan blir det till att vara att utstända romantisk. Och för exempel till att självt i det där jag var här uppe och så körde vi ett anlägg från och Jim Reeves för att synka this word is not my home. Vi har finare dansrytm och det gick ordentligt gott och det var inte makabert och det var faktiskt en äckliga sanselig musik. Ja. Så säger tack för mig. Tusen tack för idag. Tusen tack för att du ställer fram. Och det är viktigt att vi pratar och får sätta ord av sjukna demens. Maria, och tusen tack för Maria, det ser avhavärst. Jag är vant vid att få en next line startsaken för den här sörden. Givetvis. Flotta hållsmyckor. Ser så väl. Och tid kommer köparna så 230 kronor. Och stolar är bench asma för honom. Och i morgon färdig att köparna läckra lagar av det kaffe. Tusen tack för allt som att det kommer kväll. Virkelig deiligt. Ja, det var så mycket som ett ord. Tusen tack för det.